Vakkert du beskrev din barndom og oppvekst, og jeg skjønner nå godt hvordan en så sofistikert, rik og erfaren mann også kan føle den knugende ensomheten og søke vennskap gjennom en brevklubb. Jeg skjønner dette fordi jeg har nøyaktig samme bakgrunn selv. Ja, selv en fetert modell med egne midler er ikke forskånet for ensomhetens lammende klør. Omringet av falske venner og beregnende fotografer som bare er ute etter en ting. Men du, Mikael, du er så annerledes. Du er det eneste virkelig skjønne i mitt liv. Med deg kunne jeg bli lykkelig. Jeg har omsider fått tatt et bilde av meg. Jeg håper du ikke blir skuffet. Kjæreste Mikael, skynd deg og send et bilde av deg. Jeg lengter sånn etter å se hvordan du ser ut. Det vil bli mitt aller, aller kjæreste eie. Så farvel da. Jeg slutter å leve inntil jeg får ditt svar. Din egen Katja. Hei, Marvin. Hei, da. Ja, så gitt. Fått brev fra jenta nå igjen? Ja. Det er femte brevet på 14 år, gitt. Ja, hun kan ikke ha mange å velge mellom. Hvem er så den lykkelige? Ja, der spør hun noe, gitt. Har du lyst til å se? Ja. Se hvor heter han? Hva? Oi, oi, oi. Oi, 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 ja. En fotomodell og mannekeng. Hvor traff du dette henne? Hør så pen i ansiktet. Marv, hvor traff du denne? Traff og traff, det... Det er mye det. Det er sånn, jeg har ikke treffet, altså, men det er mer at det er sånn brevklubb, altså, det der er sånn, jeg sendte inn noen kupong, vet du, sånn, er de ensomme, og det der, altså, var det sånn databrevklubb, sånn at du gir opplysninger om deg selv, vet du, hvordan du ser på forskjellige spørsmål, og høy du er, og interesser, og liksom religion og politikk og sånt, noe. Og så det der datafirma, så har dem da lagret jenter inne i en sånn datamaskin, altså, med opplysninger om dem, altså. Og så tar dem da, og så kobler dem to sammen, så ser det så form ut et par som passer akkurat til hverandre. Det er der det er. Men hun vet ikke hvordan du ser ut, altså. Ja. Vet det. Jeg skrev brev til at jeg var høy og mørk og sånn. Vent, hun får se deg i natura, det er jant slutt. Kvikk. Til min elskede Mikael. Ja, det vet ikke du. Fra din egen katt, ja. Ja. Mikael, hvem er det? Ja, det er... Det er meg, ja. Du heter da Marve, hva? Ja, jeg synes det var så dumt å bruke Marve i den sammenhengen, vet du. Så liksom din elskede Marve og greier. Så jeg sånn... Jeg tror det var en sånn, leste noen bok og greier på en sånn svensk greie. Han heter ikke Mikael, altså, han heter Mikael. Så det er Mikael, altså din Mikael. Din Mikael. Ja. Ikke Mikael er en bedre Marve, du sa? Det synes hun. Hun sier at jeg er hennes tilværelses lys. Du har jo ikke sett deg nå. Prøver du å være kvikk? Nei,
nei, jeg bare... Prøver du å være kvikk? Nei, jeg vil ikke at du skal dumme deg ut, Marve. Hvem er det som dummer seg ut her? Er det deg som dummer deg ut? Nei, men skjønner du ikke det, Marve? Skjønner du en sånn fotomodell som dette her, ikke sant? Også deg? Ja. Jeg tror du passer jo ikke det. Er jeg gammel og stygg, er det det? Nei, men bare prøv å gi deg et råd. Jeg kan jo ikke prøve å finne en vanlig grei skreppe på din egen alder, sånn litt satt. Satt? For min... Hva er det for noe slags råd? Du, jeg har ikke bedt om noe råd fra deg her. Jeg sitter her og skriver brev og har ordentlig med meg selv. Og nå har jeg møtt en jente som for en gang skyld da ikke er av den der typen der som bare skal... Du har jo bare et råd. Ja, råd. Jeg har ikke bedt om noe råd, ja. Du kommer her inn, du, uten å banke på døra. For jeg har jo aldri lært deg å banke på døra. Hvorfor ikke noe? Det er ikke noe der her. Du kommer inn, du, og bryr deg. Du har ikke noe med det her. Gå ut med det. Du ikke gå inn, du, og sett og se på TV-en. Mens jeg jo opplever kjærlighetens eventyr. Gå ut med det! Husk at jeg advarte deg. Gå ut! Domsev. Kjæreste Katja. Takk skal du ha, elskede, for brevet og bildet som jeg har foran deg her, nå når jeg sitter og skriver. Du er jo enda vakrere enn jeg har forestilt meg. På din anmodning vedlegger jeg et bilde av meg selv. Se vedlegg. Som jeg har tatt spesielt for deg. Bilde, ja. Bilde og bilde. Ja. Vi ser... Det var ganske en klassebilde, egentlig. Ja. For gammel. Det var onkel, jo. Han. Ikke han klysa der, ja. Overlegen. Han er ikke... Den! Vi tar en sjanse på han, vi. Til min elskede Katja. Men hva betyr et bilde? Det er bare som en avglans av virkeligheten. Så nå ser jeg med lengsel og forventning frem til vårt første møte. Evig din for alltid, Mikael. Min egen kjære Mikael. Er det ikke underlig at selv om jeg aldri har sett deg, så tenker jeg på deg som min egen kjære Mikael? I ditt siste brev skriver du at du ser med lengsel frem til vårt første møte. Det gjør jeg også, kjære. For hver dag som går, blir avstanden mellom Oslo og Drammen bare større og større. Hvordan går det med jaguaren? Så synd at du brakk kamaksen din. Ellers kunne du jo tatt en tur ned og hilse på meg. Kjære Katja, elskede. På grunn av det voldsomme arbeidspresset i firmaet for tiden, har det vært helt umulig for meg å komme fra. Ja, det at direktører kan komme og gå som de vil, det er noe stort sludder. Men i denne uken har det lykkes meg å utsette noen viktige forhandlingsmøter med våre internasjonale forbindelser. Og jeg orker rett og slett ikke å vente lenger. Hvordan passer lørdag, du? Mitt forslag er da at vi møtes på jernbanestasjonen lørdag klokken 16:00.
Ser etter en dame her som, som jeg har en avtale med, som jeg skulle møte på stasjonen. Er det noen bestemte steder på stasjonen som den pleier å stå på hvis det er sånn noen som skal møtes? Nei, det er det ikke der. Jeg har ikke sett noen dame som har gått rundt her, som har sett etter andre. Ja, nei, altså, det er ikke så godt å se det på bildet, kanskje. Vet jeg om den klokka der går riktig? Klokka der? Ja. Men hvor ikke den riktig, da? Jeg vet ikke. Hvor den er riktig? Den er sånn statsbaneklokke, det vet du. Det må gå riktig, men det går alltid et tog, vet du. Hvis ikke den gikk riktig, så blir det bare tull, da. Nei, min er... Ja, min er fem på, ha. Men nå pleier den, den pleier å fortne seg litt, ja, for jeg har ikke renset den på seg, sånn. Den er vel... Kan du regne med at den er riktig? Ja, takk for det, takk. Ja. Bare hyggelig. Og så er vi... Skal vi vente på noen? Ja. Gjør de også? Ja, det er litt sent ute, skjønner jeg. Ja, det er min nå. Nei, ja. Ja, ja. Er det forloven, eller? Ja, en venn. En venn, ja. Ja. Venter de på forloven, eller? Ja, så vidt forloven. Ring forloven. Ja. Har lyst på en liten røyk, hva synes du? Tusen takk. Jeg røyker også, den er her. Ja, så er det? Ja. Nå røyker jeg også, den er her. Den har jeg sett mange ganger. Ja. Hva er det først i det samme mørke, røyken? Den er her. Og røyken her, den har sånn spesiell filter, den. Den har det? Ja, med sånn dobbelt, det der. Det her kommer det sånn, her er bittesmå hull. Her, og der kommer det frisk luft inn når du røyker. Er ikke de hølene, rundt oppå der, på en måte? Jo, det. Det var det der, ja. Ja. Men de sier at du skal minske sjansen på... Ja, det er derfor jeg røyker den typen her, altså. For jeg røyka egentlig ikke. Du leste... Leste en sånn... Hvor var det? Det var ikke sånn... Så var det sånn svær annonse. Det stod at den minka sjansen, så jeg røyker opp til 40 om dagen, for å minske sjansen. Nei, egentlig røker jeg liker ikke å røke. Jeg står i idrettslag og sånn, så jeg har jo litt sånn kondisproblemer på bedriftsidrettslag. Jeg lurer på hva som kan ha hendt den, jeg. Nei, det er vel bare at det er... Liten trafikkork eller noe sånt nå, kan det være. Det er jo så fort gjort det, på den tiden av året. Han kommer nok. Med mange unnskyldninger. Sånn din. Det er ikke mye folk ut og reiser. Nei, da, det er ikke noe rart. Det har vært så fælt vær i det siste, så
du. Det er fælt med det regnet, gitt. Ja, det forrige uke sa jeg det. Ja. Det var så fælt her da. Ja, det regnet oss. Veldig, det var sånn blåst at... Det var det. Men jeg bryr meg ikke noe om regn, jeg. Nei, regn, det er ordentlig. Det får regne så mye du vil for meg, det. Det får nesten regne med regn i det landet her. Det er... Litt regn gjør bare godt i bondens duggsokker, er ikke det? At bonden har tatt sine duggsokker på, er ikke det? Regn er godt i bondens saker, bare. Ja. Jeg har glemt det. Ja, nei, kulla derimot, den gjør meg ikke godt, skitt. Det er rart med det, den kulla. Jeg har, fra jeg var guttunge, liksom, så har jeg stand i frys på beina. Sånn blodsirkulasjonsgreier, sånn. Du, er ikke sånn du, at damer, dem fryser ikke så mye som menn, for at dem damer har sånn fettlag under kroppen. Leste om noe sånt, at man har fett, under huden her på denne fettlaget. Det er sånn at man ikke fryser når man er i kaldt vann og greier. Altså. Det er jo igjen grunnen til at damer for eksempel bestandig går med så lite undertøy, er ikke det da? Sa jeg noe galt nå? Hvordan det? Nei, jeg bare sa det som jeg håper ikke misforstod det. Nei. Nei, for det var ikke for å grove det til eller noe sånt, altså jeg sa det. Nei, men det skjønte jeg da, det. Ja. Tross alt så er det jo ikke noe unaturlig med undertøy. Nei, undertøy. Det er jo mest naturlig som finnes, det er dameundertøy. Men samme vi står her, frøken, jeg har ikke lyst på en liten kopp kaffe, da. Nei, takk, jeg tror ikke det. Ja? Nei, takk. Men du fryser, ja. Fryser? Ja, står sånn og skutler her, liksom. Nervøst. Er det? Nei, tror ikke det. Kan ta en liten kopp kaffe, vel? Får du en kopp kaffe, nå får du noe varmt i kroppen, det er da du kjenner hvor kald du er, vet du. Ta en liten kopp, bare. Ja, all right, men gidder du å gå bort og kjøpe? Ja, det er en sånn automat rundt hjørnet der. Vil du se hvor mye er det? Det er 10 kroner. Nei, da, det er bare... Nei, jeg tar det. Nei, da, jeg betaler for meg selv. Nei, jeg tar det. Jeg tar på meg, det. Ja, men du, hvis jo damaen din kommer, så bare gå, ikke bry deg om meg. Nei, men er det bruker du fløte i kaffen? Det er sånne knapper å trykke på, sånn her. Det er mye sukker og uten fløte. Kan du si det om igjen? Jeg fikk ikke med meg. Mye sukker og uten fløte. Hvem er det? Det er den. Men vent, det var sånn, jeg tok den i høyre hånden, og så satte jeg den som var... Ja. Den er den. Nei, det blir den. For jeg snudde meg rundt, så var det høyre og venstre. Ta den rundt, og hold sånn. Forsiktig. Sånn. Og hva er det her da? Det er en gærne kopp, jeg beklager. Jeg havner den. Sånn, ja, jeg drakk der, over automatikk. Der. Kan se hva jeg har vært. Ja, lebestift. Ja, vi får ta en sjans da. Ingen smittsomme sykdommer. Ikke noe varig men. Her er det ikke noe om og men. Ja, nå er han 16:30, alt gitt. Du har ikke misforstått avtalen med han der, kameraten, altså han har kommet en annen dag eller noe. Ikke ta sånn på vei for det, eller? Du griner jo. Nei, jeg griner ikke. Jo, det kommer tårer og greier der. Ikke stå og grin her, da. Han kommer ikke. Jo, han kommer, han er helt sikkert. Du kan ikke stå og grin her. Folk kommer forbi og ser at du står og grin, så tror jeg har sagt noe gærent. Det smelter jeg.
blir så ubehagelig sånn. Du tar lommetørket mitt, du. Altså, ikke, bare ikke grin her, da. Sånn. Se på meg, jeg tar en godt humør, jeg. Jeg er ikke lei meg, jeg står og venter, jeg også. Jeg bare smiler og ler, jeg. Når du møter han neste gang, så bare ler han det. Blir ikke noe neste gang, jeg. Jo, det blir noe neste gang. Du, ikke grin her, da. Det er forbudt å grine på offentlig sted i Norge, vet du. Ikke ta... Ikke... Og det var... Kom vekk! Helt vekk! Sånn, ja. Det var bra det som gjør. Ikke grin her, ja. For at, tenk om dama mi kom og så meg at jeg sto sammen med en jente og sto og grein. Ingen som har bedt deg å stå her, men... Nei, det... Fryktelig lei for han, som så barnslig å oppføre seg sånn. Nei, klart det. Nei, det er kanskje hent en alvorlig ulykke eller noe sånt. Det var ikke det, han. Bare har vært noe småtteri med kammakselen eller noe sånt, ikke? Så var det han. Litt av ulykken, bare litt i rammet. Å, unnskyld meg. Jeg er så nærtagende. Ja, ja, det er vel været. Det er rart, men folk blir værsjuke i sånt vær, vet du, mister humør og sånt. Det var lett for å grine, da. Skulle du tatt på deg mer dameundertøy? Skal vi stå her, da? Kan vi like godt gå inn og kan vi gå inn på kafeterian og sette oss og slappe av litt og sånn. Tenk om han kom, da. Han kommer ikke, han. Jo, nei, jeg mener at da kan vi se en derfra hvis han kommer. Så tar vi vindusplass her, så går vi inn på kafeterian. Og så tar vi en sånn litt grann varmt i kroppen og noe pommes frites og smørbrød og greier. Hvis det blir koselig, vet du, kan jeg sitte og se ut? Jeg, du ser ferdig ut. Nei, du ser ikke ferdig ut. Det er viktig ordentlig. Sitt ord der. Det ser jo bra ut her. Full OS, jeg ser helt bort på perrongen, jeg. Du har nesten brukt opp lommetørkelet ditt, Thor. Det spiller ingen rolle, det. Du er veldig snill, altså. Jeg kjenner deg nesten ikke, og du bare... Jeg skal jo ikke ha noe å spise på, du, så kom igjen. Jeg tror ikke du er så veldig sulten, jeg, altså. Kan du ta et lite smørbrød bare på selskapsskjøl, eller ikke sant? Det er godt å få litt i skrotten, vet du. Skulle jeg ta et med reker, da? Ja. Og så et med rosbif. Ja. Og så noe å drikke på? Ja, kaffe. Ja, og så var det med den kaffen uten igjen. Uten sukker og mer fløte. Si det der, at du skulle ha en med... Uten sukker og mer fløte. Skulle du ta en kopp buljong i stedet, da? Jeg kan ta med fløte og sukker bort, så kan du blande selv. Har du sett noe til han kameraten, da? Nei. Ikke noe til dama mi, heller? Nei. Ja, han er vel kanskje ikke akkurat det han forloven din ville spandert på deg, men så var det helt smadlet. Ja, takk. Ja, du har ikke sett noe til dem, altså? Nei. Da får vi i hvert fall matro, da. Ja, får lov til å ønske velkommen til bords. Håper at
Hun sier på julebordet, alle de ansatte og deres familier liker maten. Det er ikke noe annet å si. Bare spis. Takk. Det var mer på kjøkkenet. Ja. Er hun veldig pen? Ring på loven min. Ja, hun er pen. Hun er pen, hun. Sjelden pen. Og han der kameraten deres er også her. Han har alle tiders. Høy og mørk og... Han har veldig pene tøye. Elegant. Skal dere man stikke av med hverandre? Ikke det, det var jeg sa det. Jeg sa det bare for å få opp humør, jeg vet ikke. Det er godt og varmt her inne. Reken er nesten tint. Nå er jo ishavsreker også, vet du. Du har ikke sagt at han... Hvis det er sånn at han der ikke kommer, hva er det du hadde tenkt på da? Vet ikke. Gå hjem, tenker jeg. Du, da? Det er en ting jeg skal gjøre. Gå hjem. Hva hadde dere tenkt å gjøre hvis han kom, da? Nei, det vet jeg ikke. Det var alt av han, det. Kino eller noe sånt, tenker jeg. Og du, da? Ja, blir jo opp til meg, det. Kino eller noe sånt, tenker jeg. Det er så mye kino-greier i nærheten her, vet du. Så er det jo teater, da. Går jo an. Går du noe på teater? Å, ja. Jeg er veldig glad i teater. Ja. Vi har sånn abonnementsordning for teateret på jobben, vi, altså. Det er greit. Ja, vi går inn for 10 øre, vi. Altså, men du, når det gjelder sånn med teater og sånn, jeg liker ikke de der med sånn, med masse problemer og psykologi og sånn. Jeg liker mer sånne stykker som du liksom, du skjønner og du forstår dem liksom. Akkurat sånne... Behandling. Akkurat. Sånn som du får kose deg med. Sånne stykker som liksom, det er mer folk, du skjønner hva de er, altså. Hva de snakker om. Ja, så at det er litt klem i dem, da. Liksom, at det er moro, du kan le av det. Det er jeg helt enig i. Sånne stykker er det moro å se, for eksempel sånn der... Så det der, det er spanske frue. Flue. Ja, akkurat, ja. Altså, det var alle tiders. Ja, han kom inn, han der. Husker du hva han der? Han kom inn, han der. Han som kom inn, vet du. Han er sinneppen. Ja, han var ikke det gøy. Så kom han inn der, han er sinnesfrafikanten. Så trodde han, så han ene visste jo ikke at han som var faren til han andre, ikke var den samme som den andre som var faren til han andre. Husker han der? Og så kom han der domingen inn til han. Sa til hans sinnesfrafikant. Han der, her far har du meg igjen, sa han. Så jeg lo. Pappa. Ah, ja, her har du meg igjen, pappa. Det var han. Ja, da lo jeg. Jeg lo. Jeg lo så jeg holdt på de... Jeg lo, dere. Her har du meg, pappa.
Jeg lo, folk snudde seg og sa, husk det, men jeg ler ikke det. Det er sånn nok. Nei, men er det moro, da kan du jo le ut, det er naturlig. Så jeg lo og lo, vet du. Her har du meg igjen, pappa. Da lo jeg vel ikke. Der, jeg har humor på satt meg. Hvor er det? Nesten glemt å spørre om navnet ditt. Kari. Æsj? Ja. Æsj, det er pent navn. Det er fryktelig. Ålreit navn, norsk navn liksom. Greit og enkelt. Alminnelig. Jo, jo, men heller det med det. Vet du hva? Marve. Du, det synes jeg var et hyggelig navn. Marve. Å ja. Gæren tullenavn, det er jo døde folk. Marve. Liker det. Ja. Ja. Det er Marve. Ja, men du, er sånn, du vet hva? Du vet, det klær deg. Du ser ut sånn. Og der har du mitt problem. Du vet, Marve, jeg har hatt mye ubehagelighet med den navnet. Vet du, går ikke gjennom 7 år på folkeskolen og heter Marve Ustraffa, vet du. Det var juling hver dag, det. Hver eneste dag, vet du, så var det med etter meg. Og ærta og greier, var bare en i klassen min som hadde vært. Hvem da? Det var en som het Vidkun. Hva sa han da? Nei. Han fikk med juling, han. Ja, det var det. Nei, det er gærent at folk har fått kalle ungene på hva som helst. Hvis det skulle vært sånn aldersgrense for navnet, at du hadde ett navn som unge, og så fikk du ett navn senere, når du var over 16 år, for eksempel. Sånne navn som Marve og ja, Vidkun og den der. Der skulle vært aldersgrense, vet du. 16 år kunne du bytte navn. Ja, da er du gammel nok nå. Ja, visst er det. Men du ser jo så sterk og røslig ut, altså, du kan ikke bare ha tatt imot julingen her? Juling, altså. Nei, tatt imot, det var bare første året. Første høsten, kan man si. Første uka på skolen nærmest, da var det. Så etter hvert så begynte jeg å se det på dem, etter når de begynte å erte, så jeg det jeg var på dem, og da slo jeg først, altså, det var pang, pang. Ja, da var jeg uten nåde der, ja. Morgan Cain slår til igjen. Ja. Nei, du, jeg tror jeg får si takk for kaffen og maten og alt sammen. Ja, så du er sikker at jeg ikke skal betale? Ja, da, det er helt sikkert. Det går jo på firma, det her. Skal det være en liten kaffeskvett til? Nei, takk, jeg tror ikke det. Men du har jo ikke spist opp. Du så sen, nei, det ble for meget for meg. Så. Tror du det? Nei, men du, jeg vet at jeg får se å komme deg hjem over, er det? Jeg skal ikke betale, altså. Nei. Du, det her er lommetørkle. Ja? Som jeg lånte av deg. Jeg kan godt ta og vaske og stryke det og selge det til deg. Hvis du vil ha det igjen. Lommetørkle? Ja. Nei, du bør ikke gjøre det. Jeg har mye lommetørkle. Ja. Du skal ikke ha noe mer, altså. Nei, takk. Jeg må se å komme meg hjem. Men. Ja. Og virkelig hyggelig. Ja, i like måte. Jeg liker Marve. Ja, det er jo bare sånn hyggelig, det. Ta koppen. Takk. Det var en nydelig, nydelig kåpe. Takk. Ler. Ny? Ja. Men jeg er sikker det er klokka nå. Det er ikke noe koselig på TV-en heller nå, vel? Nei, det var vist ikke noe i kveld. Dagsrevyen, kanskje. Tror ikke jeg Dagsrevyen heller i kveld, jeg. Jeg tenkte på. Ja?
Så inderlig vakkert du beskrev din barndom og oppvekst. Og jeg skjønner nå godt hvordan en så sofistikert, rik og erfaren mann også kan føle den knugende ensomheten og søke vennskap gjennom en brevklubb. Jeg skjønner dette fordi jeg har nøyaktig samme bakgrunn selv. Ja, selv en fetert modell med egne midler er ikke forskånet for ensomhetens lammende klør. Omringet av falske venner og beregnende fotografer som bare er ute etter én ting. Men du, Mikael, du er så annerledes. Du er det eneste virkelig skjønne i mitt liv. Med deg kunne jeg bli lykkelig. Jeg har omsider fått tatt et bilde av meg. Jeg håper du ikke blir skuffet. Kjæreste Mikael, skynd deg å sende et bilde av deg. Jeg lengter sånn etter å se hvordan du ser ut. Det vil bli mitt aller, aller kjæreste eie. Så farvel da. Jeg slutter å leve inntil jeg får ditt svar. Din egen Katja. Hei, Marve. Hei. Ja, så gitt. Fått brev fra jenta nå igjen? Ja. Det er femte brevet på 14 dager, gitt. Ja, hun kan ikke ha mange å velge mellom. Hvem er så den lykkelige? Ja, der spør hun noe, gitt. Har du lyst til å se? Ja. Se hvor heter han? Hva? Oi, oi, oi. Oi, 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 ja. En fotomodell og mannekeng. Hvor traff du dette henne? Hun er så pen i ansiktet. Marv, hvor traff du denne? Traff og traff, det er mye det. Det er sånn, jeg har ikke treffet altså, men det er mer at det er sånn brevklubb og sånt. Altså, det er sånn, jeg sendte inn noen kupong, vet du, sånn... Er de ensomme og det der, altså, hva er en sånn databrevklubb? Sånn at du gir opplysninger om deg selv. Vet jeg om den klokka der går riktig? Klokka der? Ja. Men hvor er ikke den riktig, da? Jeg vet ikke. Hvor den er riktig? Den er sånn statsbaneklokke, det vet du. Det må gå riktig, det går alltid et tog, vet du. Hvis ikke den gikk riktig, så ble det bare tull, da. Nei, min er... Ja, min er fem på, ha. Men den pleier å fortne seg litt, for jeg har ikke renset den på, sånn. Den er vel... Kan du regne med at den er riktig? Ja, takk for det, takk. Bare hyggelig. Og så står vi og venter på noen. Ja, gjør de også? Ja, jeg er litt sent ute, skjønner jeg. Ja, det er min nå. Ja, ja. Er det forloven, eller? Ja, en venn. En venn, ja. Ja.
Ja, det. Venter de på forloven, eller? Ja, sjoik forloven. Ring forloven. Ja. Hei. Lyst på en liten røyk, hva synes du? Oh, tusen takk. Jeg røyker også den der her. Ja, se. Ja. Nå røyker jeg også den der. Ja, det. Den har jeg sett mange ganger. Ja. Hva er det første i samme mørke røyken? Den her her. Og røyken her, den har sånn spesiell filter, den. Den har det? Ja, med sånn dobbelt, det der. Det her kommer det sånn, her er bittesmå hull. Her, og der kommer det frisk luft inn når du røyker. Ah, er ikke de hølene, rundt oppå der, på en måte? Jo, det. Det var det der, ja. Ja. Men de sier at du skal minske sjansen på å få... Ja, det er derfor jeg røyker den typen her, altså. For jeg røyka egentlig ikke. Du leste... Leste en sånn... Hvor var det? Det var ikke sånn... Så var det sånn svær annonse. Det stod at den minka sjansen, så jeg røyker opp til 40 om dagen, for å minke sjansen. Nei, egentlig røyker jeg liker ikke å røyke. Jeg står i idrettslag og sånn, så jeg har jo litt sånn kondisproblemer sånn, på bedriftsidrettslag. Jeg lurer på hva som kan ha hendt den, jeg. Nei, det er vel bare at det er... Liten trafikkork eller noe sånt nå, kan det være. Det er jo så fort gjort det, på den tiden av året. Han kommer nok. Med mange unnskyldninger. Ja. Sånn din. Det er ikke mye folk... Ut og reiser? Nei, da, det er ikke noe rart. Det har vært så fælt vær i det siste, så... Ja. Det er fælt med det regnet, gitt. Ja, det forrige uke sa jeg det. Ja. Det var så fælt her da. Ja, det regnet og veldig, det var sånn blåst at... Det var det. Men jeg bryr meg ikke noe om regn, jeg. Nei, regn, det er ordentlig. Det kan regne så mye du vil for meg, det. Det går nesten regne med regn i denne landet her. Det er litt regn gjør bare godt i bondens duggsokker, er ikke det? At bonden har tatt sine duggsokker på, er ikke det? Regn er godt i bondens saker, var det? Jeg har glemt det, jeg sa det. Ja, nei, kulla derimot, den gjør meg ikke godt, skitt. Det er rart med det, den kulla. Jeg har, fra jeg var guttunge, liksom, så har jeg... Stanley frys på beina. Det er noen blodsirkulasjonsgreier. Sånn. Du, er ikke sånn du, at damer, dem fryser ikke så mye som menn, for at damer har sånn fettlag under kroppen. Leste om noe sånt, at man fett, under huden er det på denne fettlaget. Det er sånn at man ikke fryser og er i kaldt vann og greier. Altså. Det er jo igjen grunnen til at damer for eksempel bestandig går med så lite undertøy, er det ikke det da? Så er det noe galt nå. Hvordan det? Nei, jeg bare sa det som jeg håper ikke misforstod det. Nei, jøss. Nei, nei. Nei, for det var ikke for å grove det til eller noe sånt, altså, jeg sa det. Nei, men det skjønte jeg da, det da. Ja. Tross alt så er jo ikke noe unaturlig med undertøy. Nei, undertøy. Det er jo mest naturlig som finnes, det er dameundertøy. Det samme vi står her, frøken, jeg har ikke lyst på en liten kopp kaffe, da. Nei, takk, jeg tror ikke det. Ja? Nei, takk. Men du fryser, ja. Fryser? Ja, han står sånn og skutler her, liksom. Nervøst. Nei, det. Nei, jeg tror ikke det. Kan ta en liten kopp kaffe, vel? Får du en kopp kaffe, nå får du noe varmt i kroppen her, da du kjenner hvor kald du er, vet du. Ta en liten kopp kaffe. Ja, all right, men gidder du å gå bort og kjøpe? Ja, det er en sånn automat rundt hjørnet her. Vil du se hvor mye er det? Det er 10 kroner. Nei, da, jeg bare... Nei, jeg tar det. Nei, da, jeg betaler på meg selv. Nei, jeg tar på meg, det. Ja, men du, hvis jo damaen din kommer, så bare gå, ikke bry deg om meg. Nei, men
Er det bruker du fløte i kaffen? Det er sånn knapplete, hvordan du ser på forskjellige spørsmål, du, og høy du er, og interesser, og liksom religion og politikk og sånt. Og så det der datafirma, så har de da lagret jenter inni en sånn datamaskin. Altså, med opplysninger om dem, altså. Og så tar de da, og så kobler de to sammen, så ser de så form ut et par som passer akkurat til hverandre. Det er der det er. Men hun vet ikke hvordan du ser ut, altså. Ja. Det vet jeg, det har jeg skrev brev til at jeg var høy og mørk og sånn. Vent, hun får se deg i natura, det er jant slutt. Kvikk. Til min elskede Mikael. Ja, det vet ikke du. Fra din egen katt, ja. Ja. Mikael, hvem er det? Ja, det er sånn. Det er meg, ja. Du heter Amarve, hva? Ja, jeg synes det var så dumt å bruke Marve i den sammenhengen, vet du, så liksom din elskede Marve og greier. Så jeg sånn, jeg tror var det en sånn, leste noen bok og greier på en sånn svensk greie. Han heter ikke Mikael, altså, han heter Mikael. Så det er Mikael, altså din Mikael. Din Mikael. Mm. Husker Mikael er en bedre Marve, du sa? Det synes hun. Hun sier at jeg er hennes tilværelses lys. Nå har jeg jo ikke sett deg nå. Prøver du å være kvikk? Nei, jeg bare... Prøver du å være kvikk? Nei, jeg vil ikke at du skal dumre deg ut, Marve. Hvem er det som dummer seg ut her? Er det deg som dummer deg ut? Nei, men skjønner du ikke det, Marve? Skjønner du en sånn fotomodell som dette her, ikke sant? Også deg? Ja. Men det passer jo ikke det. Er jeg gammel og stygg, er det det? Nei. Bare prøv å gi deg et råd. Jeg kan ikke prøve å finne en vanlig grei skreppe på din egen alder, da. Sånn litt satt. Sapp? For min... Hva er det for noe slags råd? Du, jeg har ikke bedt om noe råd fra deg her. Jeg sitter her og skriver brev og har all right med meg selv. Og nå har jeg møtt en jente som for en gangs skyld da ikke er av den der typen der som bare skal... Du har jo bare et råd. Ja, rådet. Jeg har ikke bedt om noe råd, ja. Du kommer her inn, du, uten å banke på døra. For jeg har aldri lært deg å banke på døra. Hvorfor ikke noe? Det er ikke noe der her. Du kommer inn, du, og bryr deg. Du har ikke noe med det her. Gå ut med deg. Du, ikke gå her. Gå inn, du, og sett og se på TV-en. Mens jeg opplever kjærlighetens eventyr. Gå ut med deg. Husk at jeg advarte deg. Gå ut! Dum, selv. Kjæreste Katja. Takk skal du ha, elskede, for brevet og bildet som jeg har foran deg her, nå når jeg sitter og skriver. Du er jo enda vakrere enn jeg har forestilt meg. På din anmodning vedlegger jeg et bilde av meg selv. Se vedlegg. Som jeg har tatt spesielt for deg. Bilde, ja. Bilde og bilde. Ja. Vi ser. Det var kanskje en klassebilde, egentlig. Ja. For gammel. Det var onkel, jo. Han. Vi kan klysa der, ja. Overlegen. Han er ikke... Den! Vi tar en sjans på han, vi. Til min elskede Katja. Men hva betyr et bilde? Det er bare som en avglans av virkeligheten. Så nå ser jeg med lengsel og forventning frem til vårt første møte. Evig din for alltid, Mikael. Min egen kjære Mikael, er det ikke underlig at selv om jeg aldri har sett deg, så tenker jeg på deg som min egen kjære Mikael?
I ditt siste brev skriver du at du ser med lengsel frem til vårt første møte. Det gjør jeg også, kjære. For hver dag som går blir avstanden mellom Oslo og Drammen bare større og større. Hvordan går det med jaguaren? Så synd at du brakk kamaksen din. Ellers kunne du jo tatt en tur ned og hilse på meg. Kjære Katja, elskede, på grunn av det voldsomme arbeidspresset i firma for tiden, har det vært helt umulig for meg å komme fra. Ja, det at direktører kan komme og gå som de vil, det er noe stort sludder. Men i denne uken har det lykkes meg å utsette noen viktige forhandlingsmøter med våre internasjonale forbindelser. Og jeg orker rett og slett ikke å vente lenger. Hvordan passer lørdag, du? Mitt forslag er da at vi møtes på jernbanestasjonen lørdag klokken 4. Dame her som jeg har en avtale med, som jeg skulle møte på stasjonen. Er det noen bestemte steder på stasjonen som den pleier å stå på hvis det er sånn noen som skal møtes? Nei, det er det ikke der. Jeg har ikke sett noen dame som har gått rundt her sånn og sett etter andre. Nei, altså, det er ikke så godt å se det på bildet, kanskje. Det